Velkommen. Vi skal se litt mer på formlike trekanter og hvilke kriterier som må være til stede for at vi med sikkerhet skal kunne si at de faktisk er formlike. Vi vet at hvis vi har to formlike trekanter, så er forholdet mellom samsvarende sider det samme. Og det betyr at hvis vi tar lengden på den ene siden, og deler med lengden på det man kaller for den samsvarende siden, altså den samme siden, men da på den andre figuren. Så gjør vi det her, så kan vi ta 2,6 og dele på 1,3. Og gjør vi det, så får vi 2. Vi kan godt dele andre veien, ta 1,3 og dele på 2,6 og få en halv også. Men alt å si, tallet skal bli det samme for alle sidene hvis det er formelikt. Så nå tar jeg det største tallet og deler på det minste tallet på samsvarende sider. Vi kan ta den andre siden her. Da får vi 3,0 og delt på 1,5. Det er også 2. Vi kan jo ta den siste siden også. 4,0 og dele på 2,0, og vi ser at det også er 2. Så uansett hvilke sider vi tar og deler på hverandre, så får vi det samme. Og det forholdet der, det kalles det for det lineære forholdstallet mellom trekantene. Og hvis vi da skal avgjøre om to figurer eller to trekanter er formelike eller ikke, så må vi sjekke forholdet for tre par av sider. Så det holder altså ikke å bare sjekke om to samsvarende sider har det samme forholdet, men vi må altså sjekke alle tre sidene for at vi med sikkerhet skal kunne si at disse to trekantene er formelike.